Hva heter du? Jeg heter Arman. Arman, hvor er du fra? Jeg er fra Bergen Vest. Bergen Vest, Vest. Er du b-boy, eller? Jeg er en breaker. Født breaker. Kom igjen nå! Han har fått veldig mye av den bergenske selvtilliten. Han falt opp i gryten med selvtilliten da han var liten. Ja, og ble der, svømte rundt en stund. Kompis, kjør på, breathe out. Scenen er din. We'll be right back.